Nå tema den type ventilasjonsperfusjonsforstyrrelse som skyldes nedsatt ventilering i deler av lunga. Her har vi idealtilstanden hvor det er nøye avpasset ventilasjon og perfusjon. Og det er et tilnærmet 1-til-1 forhold mellom perfusjon og ventilasjon fra topp til bunn i lungene. Dette er ikke alltid tilfelle. Vi må først imidlertid ta det store bildet. Dette dreier seg om måten oksygenet transporteres på fra atmosfærisk luft ned i lungene, over i blodet og til celler hvor det skjer metabolisme. Her nede trengs det oksygen og substrat, drivstoff, for å lage energi inni mitokondriene. Og avfallsgassene blir da CO2 og vanndamp, og man får energi til å bruke i ulike prosesser. Det som er å merke seg er at oksygen i blodbanen finnes fysiologisk løst. Her er oksygenmolekylene markert som små runde prikker. Det er det fysiologisk løste oksygenet som da går over til cellene. Men det fraktes rundt på hemoglobinmolekyler. Og hvert hemoglobinmolekyl har plass til 4 oksygenmolekyler. Når alle hemoglobinmolekylene i kroppen har fått okkupert plassen sin av oksygen, er oksygenmettningen 100%. I arterielt blod er vanligvis oksygenmettningen 90-80%. Og i venøst blod, avhengig av hvor mye vi har forbrukt, så i hvile så vil metningen være 75%. Det er et forhold mellom oksygenmetning og partialtrykk av oksygen som uttrykkes gjennom hemoxyglobinets dissosiasjonskurve. Her lengst borte så ser vi det arterielle punkt hvor partialtrykket av oksygen er 13 kilopascal, og vi har en metning på 98%. Når blodet i hvile har passert gjennom kroppen, så har vi fortsatt en metning på 75%. Da er partialtrykket gått ned til ca. 5 kilopascal. Nå er det ikke lenger en idealsituasjon. Vi har fått her er det kommet vi kan forestille oss en slimpropp, eller kanskje en infeksiøs prosess, som fører til at denne alveolen ikke lenger deltar i, den ventileres ikke. Det skjer heller da ingen gassveksling mellom alveole og blod. Det vil si at venøst blod som kommer fra kroppen, går tvers gjennom lungene i dette lungeavsnittet uten at gassvekslingen skjer. Og så blandes dette blodet med blod hvor det skjer normal gassveksling. Her fungerer alt normalt, og vi ender opp med arterielle verdier, altså en partialtrykk av oksygen på 13 og en metning på 98. Men det hjelper jo ikke at det er helt perfekt her, så lenge vi får en tilblanding av blod hvor det ikke har skjedd noe gassveksling. Og avhengig av graden av denne tilblandingen, så får vi da sett en redusert både partialtrykk av oksygen og en redusert oksygenmetning. Slik at det som skjer i denne situasjonen er at det arterielle punktet, det flyttes på denne kurven til venstre, slik at vi får både redusert partialtrykk av oksygen og en redusert metning. Når det gjelder det venøse punktet, så vil også det kunne reduseres avhengig av hvor mye oksygen organismen trenger i det enkelte tilfellet. Slike tilstander hvor vi har dårlig ventilasjon, men opprettholdt perfusjon, kan vi ha for eksempel hvis vi har en tilstand med en pneumoni, en lobær pneumoni, som gjør at det fremdeles går blod i dette avsnittet, men det skjer ingen ventilasjon. Da får vi en tilblanding av venøst blod til det blod som forsyner kroppen. Vi får nedsatt oksygenering. Det samme hvis lungevolumet
blir mindre, for eksempel på grunn av pleuravæske som presser på lungene, fører til da en statisk luftveiskollaps, etter hvert atelektaser sannsynligvis, da vil vi også få et VQ-forhold under 1 og oksygeneringsforstyrrelser. Kroppen har forsvarsmekanismer mot dette, som går ut på at områder som ikke ventileres, sånn som i dette avsnittet, der blir blodgjennomstrømningen også avsnørt, slik at det skjer da en liten grad av tilblanding av venøs blod. Og vi ender da med en bedre metning i systemisk blod, altså i arterielt blod, enn vi ville hatt dersom denne mekanismen ikke trådde i funksjon. Så det beskytter til en viss grad mot VQ, dette VQ-misforholdet. Så for å oppsummere, når ventilasjonen av lungene blir redusert i forhold til perfusjon, blir resultatet hypoksi, altså lav oksygenmetning og lavt partialtrykk av oksygen. Nå har jeg ikke snakket om CO2 i denne sammenheng, men partialtrykk av CO2 påvirkes som regel lite av denne formen for VQ-forstyrrelse.